Det går vel nesten ikke an å drikke morgenkaffe med en overstyrmann på et hurtigruteskip, fordi at overstyrmenn, de drikker vel stort sett kaffe hele døgnet, overstyrmann Jon Hansen. Ja, da går på kaffe hele døgnet, natt og dag. Og det betyr at det gamle vaktsystemet som nesten alltid har vært til sjøs, det er beholdt på hurtigruta. Ja, det er likens nå som det var for 30 år siden da jeg begynte i hurtigruta. Og det betyr 6 timer fri og 6 timer vakt. 6 timer fri og 6 timer vakt, døgnet rundt, helg og virk. Året rundt. Året rundt. Dialekten din, den forteller at du i hvert fall er nordlending. Jeg er settlandværing innenfor Brønnøysund. Jaha, og det betyr Velfjord. Velfjorden, ja. Men Velfjorden, det er jo en innlandskommune hvor du kunne finne på å stikke til sjøs. Nei, det var vel før i gamle dager, når det var rett etter krigen, så var det vel utferdstrang og eventyrløst. Jeg vet ikke, det var lite å gjøre på land. Og da dro du den kos på en båt som kanskje var kullfyrt? Nei, det var en motorbåt. Det var en gamle Petter til Jørgen P. Jensen. Det var en av de største tankbåtene vi hadde en gangen. Og jeg husker den gjorde 8 knops fart. Vi brukte en 30-40 døgn over Atlanteren til Karibien. Så det var ikke rare greiene. Men lasten 15 000 tonn olje. Så det var en stor etter den tida så var det en av de største. Men du som førstereis der du sto første dagen ombord, var det ikke litt vemodig å ta farvel med heimen? Ja, det er jo klart, det var jo... Jeg gikk jo først på en skole nede på Sørlandet, Risøy sjømannsskole, og så ble den akklimatisert litt der, da lærte litt om sjøen, og så var det ut på båt. Det gikk fint. Hadde en tøff tone ombord på den tid, i hvert fall vi som er litt yngre, og som for det meste bare har lest om dette. Vi har inntrykk av at det kanskje var en tøff tone overfor første reisen. Ja, det var hardere. Det var mye hardere den gangen, for jeg husker det var bare krigsseilere ombord, folk som seilte under hele krigen. De har ikke vært i Norge en gang, og det var tøft. Ja, det var ikke noe kjære mor, nei. Fikk du juling? Ja da, men så var han noe stor og sterk at i alderen, så han beit noe fra seg litt. Han måtte lære å bite fra seg litt grann. Så det gikk det bra. Husker du det første besøket i fremmed havn? Ja, det husker jeg godt. Det var nede i Curaçao, i Wilhelmstad i Curaçao. Det var det første besøket. Da som jeg minnes best, det var en lukta, eksotiske lukta, hvitløk. Og det var en helt spesiell lukt, så jeg minnes den dag i dag. Men så gikk du videre og tok utdannelse til sjøs og steg i graden etter hvert. Ja, jeg tok størmannsskolen i 52. Og så tok jeg loseksamen, så jeg var jo los i Vesterås i 4-5 år på hurtigrutene og godsbåtene der. Jeg var forresten veldig ung. Jeg var ikke gammel nok til å bli los. Jeg var bare 24 år, så jeg fikk ikke sertifikatet med en gang. Jeg var vel den yngste vi hadde her i Norge den tida. Jeg var i 55. Så du kjenner hvert skjær og hver båe langs kysten, eller i hvert fall deler av kysten da? Ja, den leia som vi går, den kjenner jeg jo selvfølgelig. Du, ja, vi snakker om forholdene til sjøs. Det er vel blitt bedre å være sjømann på alle måter? Å ja, nei, nå er det jo fint å være sjømann nå. Jeg måtte være før, ja. Få være hjemme en del også? Vi har jo 22 dager ombord, og så er vi hjemme 22 dager. Sånn går det jo hele året. Ja, hjemme, hvor er det henne? Jeg bor på Orkanger. Jeg er gift og bor der. Jeg har bodd der i 30 år. Ja, så du er en slags trønder? Nei, jeg regner meg som settlandværing. Settlandværing, hva er det for noe? Det er folk fra Settlandet. Det er skikkelig folk da, vet du. Ja. Ja, du sier du har familie, og det har du med deg på denne turen også med hurtigruta? Ja da. Kona og den yngste jentungen er med denne turen. Det er trivelig å ha familien med seg på arbeidsplassen? Ja, det
fint. Det vanlig blant folk som seiler hurtigrutefart at de tar familien med? Ja, vi så heldige at vi får lov til å ha med oss familien en gang iblant, så det synes jeg veldig fin ordning, altså. Men de 3 ukene du på land, du da bonde? Nei, da arbeider jeg med alt mulig. Det har så mye å gjøre at jeg bare glad for å komme ombord og hvile seg igjen etterpå. Det hus og heim? Hus og heim. Kanskje en liten båt har du også? Ja da, tverrskotting. Ja. Vi er ombord på hurtigruteskipet Polarlys, og det jo en av de virkelig gamle traverne på kysten. Ja, den 33 år gammel. Bygd i 52. Men kan det være noe til båt? Det det beste vi har. Ja? Ja, absolutt. Men det alvorlig? Ja, absolutt. Det den beste vi har. Men det blitt så mange nye og fine hurtigruteskip. Skulle du ikke ønske at du stod ombord i et av dem? Ja, jeg har jo en tur i fjor med den nye Midnattssol. Jo da, det var en fin båt, og de mulighetene for å manøvrere og sånt, det var jo alle tiders med baugpropeller og alt. Men jeg vet ikke, jeg liker meg best ombord her, gode gamle. Ja. Kanskje denne ligner litt mer på det vi forbinder tradisjonelt med en båt, altså med hurtigrute. Det vi har vært vant med i 50, 60 og 70 år. Ja, det mulig da. Kan det være det, altså? Du, jeg snakket med mye passasjerer som har reist med både de nye og de gamle, og jo, de skryter av de nye, det fine, komfortable forhold og hyggelige folk, men det noe eget med de her gamle. De kommer mer i kontakt med folk, og de har mer kontakt med land. De kan stå ved rekka og se ned på kaia og komme mer i kontakt med livet, både ombord og i landet vi anløper. Jeg la merke til det i styrehuset, så var det enda sånn trebordklær av den gamle typen på en av veggene i hvert fall. Og det gir liksom et sånn sus av fortid. Ja, og du har jo all den der tiken og det der treverken i salongene her, og jeg for min del synes det mye mer avslappende og kos. Som heter for litt fortvilelse for de som skal arbeide og holde rent. Ja, det mye å gjøre. Ja. Det mye å gjøre, ja. Du blir jo ikke lei av denne farten. Du har vært ombord her i 3 år, og du går opp og ned mellom Bergen og Kirkenes. Er det ikke kjedelig? Er det ikke det samme du ser? Eller er naturen så skiftende at landskapet skifter fra tur til tur? Nei, naturen skifter ikke, men det er stadig noe nytt. Det er nye passasjerer, nye folk, og stadig noe nytt. Og når du er interessert i folk, vet du, så her har vi jo både tyskere og engelskmenner, amerikanere og franskmenner. Stadig noe nytt. Er folk i de kravstore som er med på rundreise? Nei. Eller venter de seg ikke noe annet enn det de får, og de får jo veldig godt stelt på hurtigruta? Stort sett så er de veldig greie. Det enkelte kan vel være litt kravfulle. Ja, enkelte kan være vanskelig. Jeg legger ikke skjul på det. Vi hadde for eksempel en amerikaner med en gang en tur, og han klaget på alt. Det var ingenting som var godt nok. Jeg måtte jo sitte ned i lugaren og høre på en sånn 20 minutter av slengen som han fikk rase ut av. Men når han har fått snakket, bare han fikk tømt seg, så ble han blid. Sånn, bare han setter seg ned og hører på dem, så går det bra. Stiller store krav til selvdisiplin hos den som skal høre på dette? Ja, men du vet, det er jo passasjerene man må ta vare på, vet du. Hva er det særlig passasjerene spør om når de bor i hurtigrute? Er det neste anløp? Ja, nei, det er alt mulig. De spør etter alt mulig. Da må de jo bare svare så godt man kan. Det hender vel at det er temmelig stille ombord når høststormene raser og rundreisepassasjerene kanskje ikke befinner seg så veldig vel ombord. Ja, det hender at det er stilt da, vet du. Men det går som regel bra. Ja. Men denne hurtigruta, den har noe dampa og gått, og noen sier at snart er det slutt på dette. I alle fall så blir ruta kortere. Hva du tror om det? Nei, det har jeg vanskelig for å tro at det blir noe forandring, ja, men det er først i hvert fall de første årene.
Den der hurtigruta, det er sjøveien, det er en naturlig ting for Norge, det der langstrakte landet vårt. Jeg vil si det er mer unaturlig å sende folk og varer over land. Og de lange distansene og slitasje på asfalt, det koster penger det også. Miljø, svære trailere raser av gårde. Det er mer naturlig at en bruker sjøen når vi har den. Vi har jo faktisk en innerskjærsk kanal fra Kirkenes og ned til Stavanger, så det er helt naturlig for Norge at de bruker den som... Den er vedlikeholdsfri. Vi behøver ikke asfaltere kysten. Så jeg synes det er både miljømessig sett og med alle fordeler, så er det den veien vi skal bruke her i Norge. Det er lange distansen vår. Ja, noe annet kunne vel ikke vente å høre fra en hurtigrutemann. Men den kan vel i alle fall bli litt kortere, at den for eksempel kommer til å få utgangspunkt fra Trondheim og til slutt kanskje fra Bodø. Men da er det jo ikke noe ordentlig hurtigrute lenger. Nei, og det er vanskelig å forstå, for det er jo mellom Bergen og Trondheim og her sørpå at vi virkelig fører last. Det er jo stappfullt med last både nordover og sørover, så det er jo der vi virkelig gjør en innsats. Det er mellom Bergen og Trondheim og på Helgelandskysten. Både. Er du glad i musikk og sang og Jungmann Jansson og... Nei, akkurat med Jungmann Jansson er det ikke. Jeg liker spansk musikk, sånn flamingo og gammeldans liker jeg godt. Ja. Hvis du skulle ønske musikkkutt hos oss, hva vil du da ønske? Jeg har ikke noe spesielt ønske, men jeg vil kanskje bedt om å få høre Astrid Dale. Hun har jeg hørt av og til, og hun synes jeg sang fint. Ja, men det var hyggelig, og det skal vi finne frem i arkivet. I traveled over the sea and ride the rolling sky, for that's the